Ja, jeg har ingen tilknytning til Narvik. Ikke har jeg spilt fotball her, ikke har vært gift her, ikke har jeg skilt her. Men jeg kjører forbi her hver eneste sommer på vei til Tromsø, og da står jeg som regel på Scandic eller på gamle Rikard, eller nye Rikard, og overnatter det. Så det er min tilknytning til Narvik. Jeg er altså en søring, jeg kommer fra en fjellsprekk nede på Sør-Vestlandet, som heter Trondheim Siland. Begynte i SMI i 2008. Og det jeg skal gjøre nå på en relativt kort tid, det er å gi dere en liten smakeprøve på en metode. Eller på en tenkning. Da skulle jeg gitt dere metoden, så måtte vi brukt en 3-4 dager pluss en måneds utprøving pluss noen erfaringssamlinger. Men jeg skal gi dere en liten smakeprøve. Sikker på Rema 1000-folka, de har gått Øystein 18, ja, amen. Men sikker på at de på butikken har smaksprøver. Det som det skal dreie seg om er forståelse. Jeg vet ikke om dere har opplevd det, kanskje det er bare meg. Det er ikke det, det vet jeg. Men vi ser i arbeidslivet, vi får stadig tilbakemeldinger. Sjefene gir ordre, det vil si, det gjør vi jo ikke noe, vi leder jo med å spørre. Kan du rydde på lager? Kan vi gjøre det? Vil du være så snill? Folk skjønner ikke alltid hvor tid de skal si ja og nei, og hvor tid de skal gjøre det. Men det er alltid. Men altså, det dreier seg om forståelse. Har du forstått, sier vi? Ja, sier folk. Og så gjør det stikk mot. Ikke sant? Eller ikke gjør det. Men det er jo selvfølgelig fordi de har forstått noe. Men de har jo ikke forstått det vi ønsker at de skal forstå. Så folk er ikke dumme. De har jo forstått det. Og så tenker vi, hva kan vi bruke for å øke den forståelsen? Jo, vi tar i bruk kultur. Som Torje sa, folk kommer med en bagasje. De kommer med en ryggsekk. Det vil si, de kommer med noen ubevisste koder i bakhodet. Det er min definisjon på kultur. Og vi vet ikke hva vi har der. Vi gjør det bare. Så kommer de her, og så skal de skjønne våre ubevisste koder i bakhodet. Våre måter å handle på, våre måter å organisere samfunnet på, de kommer fra ofte et sterkt kollektivistisk samfunn. Somalia er jo det mest kollektivistiske samfunnet i verden. Norge og Sveits er det mest individualistiske samfunn. Det vil si samfunnet der det offentlige og staten overtar familiens rolle. Ikke sant? Og dette skal han forholde seg til. At Nav på en måte er familien. Jeg har lyst til å så skal jeg gå inn litt detaljert etterpå. Men jeg har lyst til bare å begynne litt fugleperspektiv, for det tar dere med på 2 reiser. Og det første kaller jeg for den lange reisen. Og jeg kaller det for marginaliseringsreisen. Altså, du lander på Evenes, eller hvor du nå kommer henne. Du kan ha en lang og strabasiøs reise gjennom Europa. Det er favoritt å si noe. Eller du kan ha en kort reise. Men du kommer her, og så er du mer eller mindre sånn på utsida, eller i utkanten av samfunnet. Og det tror jeg vi skal minne oss litt på. Altså, økonomisk er en ting. Nettverket, den sosiale kapitalen, som du snakker om, hvor er den? Den kulturelle kapitalen. Jo da, du kan brukes til å lage mat, og du kan synge folkesanger fra ditt hjemland. Men hvis vi snakker om kultur, som det som styrer livene våre, hvordan kan vi bruke det? Altså, du står litt på utsida. Og så, folkens, så begynner den lengste reisen. Det som jeg kaller for inkluderingsreisen. Integrering kan vi også bruke. En reise som på mange måter er livslang i et nytt land. Jeg har lyst til å minne oss på
Vil dere nå? Det så litt å forsvinne i det daglige når vi holder på med våre ting og tang og problemer og økonomi og tiltak og norsk og alt. Så det så forferdelig lett å glemme at dere som sitter her, vi som her, vi noen utrolig viktige aktører i den reisen. I den inklusjons- eller inkluderingsreisen. Bare minn oss på det. Og da må vi bruke alle de verktøyene vi har. Det jo en del strukturelle verktøy, ikke sant? Det jo asylmottak, det jo flyktningtjenester, vi har NAV, vi har introduksjonsprogram, kan utvides til 3 år, og vi har en kvalifiseringsprogram, som jo selvfølgelig ikke bare for denne gruppen, men for andre år. Så vi har strukturelle verktøyer. Og så har vi de verktøyene som dere og vi som individer bruker. Veiledning, undervisning, ulike metoder, psykostopedi. Vi har en haug med verktøy som vi bruker, og som jeg synes vi har fått presentert veldig bra i dag. Kjempebra. Vi skal prøve oss å presentere ett verktøy. Det skal ikke erstatte noe som helst. Og det gir ikke den endelige løsningen, holdt jeg på å si. Det gir ikke svaret på alt. Men det kan være en tenkning og en metode som kanskje, ja, som kan være et tillegg, et supplement. Vi kaller det for konseptoversettelse. Jeg vet ikke om noen må stoppe meg på et eller annet. Ja. Jeg vet ikke om da kanskje noen har hørt det, fordi at det har vært på 2003, 4, 5, 6-tallet så var det en del aktivitet omkring konseptoversettelse her oppe i Nordland, Troms og Finnmark. Det var mest knyttet til asylmottak. Men så kanskje noen har vært på noen kurs eller hørt noe, jeg vet ikke. Jeg skal si litt om tenkningen bak det. Litt på slutten om hvordan de gjør det. Nå skal jeg ta et litt sånn enkelt eksempel. Kanskje litt banalt, litt satt på spissen, men bare for å si hvordan vi tenker. Her har vi en hund, ikke sant? Så har vi et ord, dog, eller hund kan det være. Peirce, en kommunikasjonsteoretiker blant annet, han sier at mening, altså innhold, forståelse, mening, det dannes i en trekant gjennom objektet. Objektet trenger ikke være en ting, det kan være et begrep. Det kan være begrepet taushetsplikt, det kan være begrepet skatt, det kan være begrepet politi, det kan være begrepet demokrati. Alle disse som vi sliter med å skape en djupere forståelse for. Det ikke enkelt alltid å forklare folk fra Burma hva demokrati for eksempel. Men vi har et objekt, så har vi et ord, et begrep, en merkelapp på det. Og så sier han at meningen dannes i en samvirke mellom objektet, merkelappen, ordet, og de referansene, de ubevisste kodene, den kulturen vi har med oss. Referansene til objektordet. Vi skal også si at dette er en norsk mening. Altså, en hund i Norge, det er stort sett et kjæledyr. Det kan jo også være en sånn jakt for de som gjør sånn, ja, men det er jo et kjæledyr stort sett, ikke sant? Vi har han inne og klappen for han får ligge i sofaen i det hele tatt. La oss nå tenke oss at en nordmann og en kineser står og snakker sammen. I hvert fall for enkelte ledere. Så snakker vi om en hund. Her. Og så, for en fin hund. Vi har samme språk, ikke sant? La oss tenke oss vi snakker engelsk, eller norsk, vi har samme språk.
Å, for en fin hund. Ja, det var en lekker hund, du. Den var fin. Altså, vi snakker om dette objektet her. Men referansene kan være, jeg sier ikke det det hos Alkenes har fått ut selv. Det satt på spissen seg. Men referansene kan være mat. Kulinarisk. Og mitt enkle spørsmål snakker vi om det samme? Snakker vi egentlig om det samme? Vi har samme ord. Vi ser det samme. Men meningen det samme. Ta et bitte lite eksempel til. Ta begrepet jeg har vært på noen møter med politi. Ikke fordi jeg er så mye kjeltring, men i jobbsammenheng. Og jeg husker vi var på møte i Difi, og der var representanter blant annet politi og andre. Og de sier at det er forferdelig slit, og fordi at folk er redd, folk skjønner ikke konseptet politi. Og et konsept det er altså et ord eller begrep som består av flere momenter. For eksempel på politi så vet vi at de har uniform. Det er stort sett universelt, ikke sant? I hele verden. De dirigerer trafikk. Kan være en bit som er ganske universelt. De tar kjeltringer, får vi håpe. Ganske universelt. Men så kan det være noe som ikke er så universelt. I veldig mange land så er politi korrupt. Og de bruker vold. Og særlig hvis den er alene med noen. Så derfor er det skummelt å være alene med en politi. Og når politiet attpåtil sier neste konsept, ja, men husk her, vi har taushetsplikt. Så gjelder det å være kjempestille. Ikke si noe helt lygelig. Og taushetsplikt, da kommer den jo ikke ut engang. Når han slår meg. Eller, jeg må betale. Altså, vi snakker om ord, og da har vi helt forskjellige referanser. Når vi attpåtil vet at ca. 80% av språket vårt er metaforer og uttrykk, faste uttrykk. Ikke sant? Og de er delvis kulturavhengige. Vi har jo mange metaforer fra kysten her, ikke sant? Vi akter å si et skudd for baugen, ikke sant? Vi bruker sånn her på gang her. Vi bruker sånn hele tiden uten å tenke på det. Cirka 80%. Jeg sier det er jo Guds under at vi overhodet klarer å kommunisere, men vi klarer jo ikke. I noen grad. Jeg skal ikke det. Så tenkte vi, kan vi ta dette i bruk? Kan vi ta de kulturelle referansene i bruk til i forståelsesarbeidet? Det vi gjorde, og da skal jeg bruke ordet attest. Jeg vet ikke om noen av dere har opplevd det, men dette ordet attest, det er, for oss er jo det tradisjonelt ganske viktig. Vi er et formelt samfunn, et papirsamfunn. Vi legger attester og vitnemål når vi søker jobb, ikke sant? I veldig mange kulturer så betyr ikke attest noe. Du kan kjøpe det for 10 kroner, holdt jeg på seg, bak et hjørne, ikke sant? Altså det ser vi, jeg vet ikke om dere har sett folk som får attester, bussbevis eller et eller annet sånt, eller brev fra Nav, eller hva det måtte være for noe, og når vi drar det opp av lomma til slutt, så er det så krøllete at ja. Altså, det har ikke den verdien. Dette er en sann historie, det er fra et asylmottak her i, jeg lurer på om det var Finnsnes, men jeg er ikke oppe i Trond, men jeg er ikke helt sikker på det. Men samme. Dugnad er jo et kjent fenomen på asylmottak. Så du vil ha folk til å jobbe på dugnad, og svært få ville. Svært få være med. Ok, dere skal få attest. Det ble ikke veldig mange ekstra, ikke sant? Så hadde vedkommende leder på asylmottaket hadde hørt oss snakke om konsept og forsettelse, og dette med kultur og referanser og alt det der. Mye lengre enn jeg har snakket om. Mange timer. Og så brukte han metoden, og den går kort og godt ut på. Vi samler folk som har bodd et sted i Norge. Vi deler verden inn i kulturer,
noe som vi kaller for arabiske belte. Jeg har ikke tid til å gå i detaljer på det. Østen kultur, østen mennesker, altså, ja, sånn grovt sett. Og så samler vi folk som har bodd her i Norge. Vi kvalitetssikrer at de forstår den norske meningen, at det er noe som er viktig. Noe som betyr noe, noe som vi gir status, noe som vi må ta vare på. Mens for mange, for eksempel det vi kaller Midtøsten-mening, kan være et papir det er skrevet noe på, for det er så lett å skaffe. De setter seg ned, og gjør en lang historie kjempekort, de setter seg ned, diskuterer, bruker tid på, og skal finne en referanse fra deres koder, fra deres kultur, som forklarer viktigheten. De skal ikke finne noen sammenligning, men de skal finne en referanse som på en måte gir den samme følelsen av viktighet. For vi ønsker å snakke til følelsene også, til emosjonene. Det tror vi er kjempeviktig. Selvfølgelig god jobb. De satt, og så kom de frem til, jo, vi har det. Han snakket bare arabisk. Jo, vi har det. Hva sier du nå? Brudde jeg av han nå? Sånn, ja. Altså, de har den norske meningen. De skal finne en referanse som gir den norske meningen. Og da kom de frem til at det var gull. Et armbånd av gull. Gull er jo kjempeviktig. Vi sier jo ennå god som gull. Men jeg husker Inger fortalte hun var sin somaliske venninne Folksjø, som hun har studert sammen og skrevet en oppgave sammen omkring konseptoversettelse. Og Folksjø kom stolt og viste henne krukka med gull. Første tanken til Inger, det var jo, hun kan jo ikke bruke alt dette her. Og tid skal hun bruke det? Nei, hun skal ikke bruke det. Det er status, det er en sikkerhet. Det er en viktighet. Vi har ikke det forholdet. Sånn kan vi ta begrep for begrep for begrep og finne referanser. Vi finner, altså, og vi kan ikke si om referansen er god eller ikke. For det er ikke alt vi forstår. Og kineserne på Statoil, det var et problem at de av og til gikk litt shortcut, altså prosedyrer i Statoil er ganske viktig. Men de tok noen snarveier, ikke sant, av og til. Yes. Dette gikk ut over kvalitet, de var sertifisert, ikke sant, kvalitetssertifisert altså. Så kom de frem til en sånn prosess, at det å ta shortcuts, det å gjøre snarveier i prosessene, det var å løpe like fort som den hunden som fødte spøkelser. Vi skjønner jo selvfølgelig ingenting av det. Naturligvis ikke. Det sier ikke meg en flekk her. Akkurat som når jeg sier til en innvandrer 17. mai, så sier det sannsynligvis veldig, veldig lite. Men hvis jeg sier Ramadan og Eid, så kjenner følelsen med en gang. Ikke sant? Så sånn har vi tatt for oss sentrale begreper, både på oppdrag fra Nav, på oppdrag fra bedrifter. Dette her er nok altså, jeg skal si noe litt hvordan vi bruker det. Vi bruker det stort sett, eller mest til det som så etnosentrisk og godt heter ikke-vestlige innvandrere. Vi har kanskje fått et annet navn nå, men ja. Og det er mange måter å bruke dette her på. Vi må tørre på mange måter å slippe kontrollen. Tenk deg en samtale. Det kan brukes i undervisning. Det kan brukes i veiledning, individuell veiledning. Jeg jobber stort sett nede i Arendal nå, 2 dager i uka, 3 dager i Stavanger. Jeg bruker det, om ikke hver dag, så i hvert fall veldig, veldig, veldig ofte. Og jeg blir så drevet i det, og kan finne bilder og metaforer og referanser fra vår kultur som kan brukes. Og da går vi inn og sier, ja, du, noen fra ditt hjemland.
Noen har sagt at eksempelvis, jeg kan bruke denne til eksempelet. Det er som gull. Kjenner du til det? Ja, så er det noen som, ja, selvfølgelig, gull er viktig, ikke sant? Men det er andre som ikke vil skjønne det, da, selvfølgelig. Men poenget er at vi må gå inn i en dialog omkring det. Og hva er det vi gjør da? Det er ikke sånn at boing, så forstår de nødvendigvis. Men via den dialogen så er vi plutselig likeverdige, og de er faktisk tatt litt over, for de kan forklare betydningen. Det kan ikke jeg. Ikke sant? Dermed har vi skapt en situasjon der som Ahmed, var det? Batman. Som han sa, som jeg synes var, da jeg kom her var jeg sånn. Hvor lenge skal folk fortsette å være sånn? Det er vårt anliggende. Normalt så det er ingen som gir tegn til meg, men nå gir han tegn til meg. Dette er å bruke denne metoden, altså vi har ca. 400 konseptoversettelser nå på ulike kulturer, mest på det arabiske beltet, Midtøsten og Europa. Og når vi kurser folk i kommuner, for eksempel Nav-ansatte, barnehageansatte, veiledere i ulike sammenhenger, familiens hus i Askim, altså litt sånn forskjellig. Når vi kurser folk i det, så bruker vi normalt 2 til 3 dager samlinger. Det kan splittes opp selvfølgelig. Det er ofte kommunalt ansatte. Dette her kommunalt ansatte, altså vi vet jo hvordan hverdagen er. Det er jo ikke bare å gå på 3 dagers kurs. Vi splitter det opp. Men opp til 3 dager så har vi en utprøvingsperiode, og så gir vi support med mentorer underveis, og så har vi noen erfaringssamling å bruke denne metoden. Og vi sier aldri at dette er løsningen på alt. Dette er bare et lite verktøy som kan komme i tillegg til de andre verktøyene. Når vi er ute i det private næringsliv, så har vi funnet ut at da kurser vi ikke de ansatte, eller lederne der. Det går ikke. Da gjør vi det selv. Da går vi ut og bruker metoden direkte mot de ansatte. Ved hjelp av å være der, og ved hjelp av læringsplattformer vår, som er en språkapplikasjon. Det var kort versjon av dette. Jeg håper det skaper noen tanker, litt interesse, og jeg kan love dere en ting som er kjempeviktig når vi går i denne her dag ut og dagen. Det er utrolig spennende prosesser som settes i gang. Det som er rart, jeg har vært på mange sånne kommunikasjonskurs, og det her har så lite fokus i generell kommunikasjon. Ja, det har det. For det burde jo ha vært et tema i alt. Enten jobbe med barn, eller voksne, eller far, eller coaching, eller hva. Så det var litt av bakgrunnen også, at vi gikk på kurs i kommunikasjon, var studert kommunikasjon, flerkulturalitet, ikke sant? Og så nesten hver eneste gang tenkte etterpå, ja, hva så? Hva skal vi bruke det til? Ok, takk for meg, Farid.